Skal Olemic Thommessen på møtet dere hadde i sted? Nei, jeg mener det grunn til uro i lys av mange av de svarene vi fikk. Og spørsmålet som da må stilles det gjort nok fra presidentens side for å ha rutiner som gjør at presidentskapet som bygg her informert? For her var det altså informasjon dagen før han gikk på talerstolen og sa at dette prosjektet var presset, men i rute. Så hadde hans direktør møte i prosjektstaben som hadde helt andre opplysninger, at det var veldig alvorlig. Det har jo direktøren trukket seg for på det grunnlaget, men burde presidenten ha gjort mer for å være tettere på prosjektet, og det synes jeg ikke vi har fått beroligende svar på. Har han din tillit? Arbeiderpartiet fremmet en annen kandidat, og det forteller jo om at vi mente det var nødvendig i lys av forhistorien, så det spørsmålet må gå til de fire partiene som valgte å si at de hadde tillit til ham. Synes du han har gjort nok for å ta ansvar? Han sa på mandag, Olemic Thommessen, at jeg tar ansvar ved å bli. Jeg har forståelse for at det en veldig vanskelig situasjon for de som sitter i presidentskapet, og særlig for han som har sittet nå på sin andre periode. Vi skal få en åpen redegjørelse i salen her, så offentligheten også får høre denne fortellingen fullt ut. Men jeg kan bare gjenta at det vi fikk høre på et kort morgenmøte i dag ga også grunn til uro. Hva gjør Arbeiderpartiet fremover nå i denne saken? Ja, vi vil jo fortsatt å sette oss inn i de dokumentene som nå blir gjort tilgjengelige, og så vil vi lytte til den redegjørelsen som kommer i åpen sal så fort som mulig, og så vil vi gi våre kommentarer etter det. Men vi har vært kritiske i dag fordi vi mener at det vedtaket vi var med å fatte her enstemmig før sommeren i fjor, som påla presidentskapet en mye tettere oppfølging av prosjektet, der har vi fått informasjon hvor vi mener at den tette oppfølgingen ikke har funnet sted som den burde. Takk skal du ha, Arbeiderpartileder Jonas Gahr Støre.